Hejsan, og velkommen tilbake til Sett på smaken. Nå har vi nettopp hatt en veldig søt og kald video som endte ikke nødvendigvis så veldig bra. Slapp av, det gikk bra med meg. I dag så returnerer jeg faktisk Mett van Hundrings. Yay! For Coop Ops har ofte sånne her 4 for 100 og den slags tilbud, eller 2 for 50. Og da er faktisk ting såpass billig at det går an å kjøpe det og lage en Mett van Hundrings av det. Prisnivået i Norge er begynt å bli dit hen at Mett van Hundrings på varer som jeg ikke har gjort enda, er begynt å bli vanskelig å finne tak i. Å nei, jeg gidder ikke et 10 kilo spaghetti eller den slags. Det er bare tåpelig. Men, sist gang jeg prøvde meg på en Mett van Hundrings på chips, så valgte jeg Pringles. Og det smaker jo høgg. Men, i dag så har min favorittchips tilnærmet kommet på tilbud for 4 for 100 kroner. Så da må vi selvfølgelig prøve å se om det er mulig å bli mett på Morud Superchips for en hundrings. Og for det stuntet der, så håper jeg dere liker videoen og abonnerer på Sett på smaken. For selv om det nødvendigvis ikke er så veldig mye mat eller kalorier der, så er det et veldig høyt saltnivå. Og da tipper jeg at det blir en smaksutmattelse, eller flavor fatigue, som det heter på fagspråket. Eller kvalmen som tar meg her også. Som sagt, jeg lærer jo aldri. Men vi får bare snurre film. Superchips for en hundrings. Dette er noe vi bør få til på en time. Hvis det ikke går, så er det... Da går det for lang tid, rett og slett. Det er ikke så forferdelig mye mat. Men, vi har fått kjøpt alle sortene av superchips. Og jeg har jo egentlig kun smakt denne, originalen. Og det er jo hittils min favoritt. Og vi har jo også sour chips. Superchips. Med scour onion, som Morgan ville sagt, hvis dere har sett Ullared. Jeg er klar til program. Så, sour cream and onion superchips. Sikkert digg. No. Vi har holiday superchips. Kan være en det. Sikkert digg det også. Ja, dette var lett. Sist, men ikke minst, paprika superchips. Det er sikkert digg det også. Det meste av det her er sikkert digg. I moderat mengde. Sånn er det med det greiene her. Nå skal jeg bare dandere litt her, og så fyrer vi i gang. Moments later. Superchips for en hundrings. Jeg tror faktisk vi begynner det her igjen, den her. Og så setter vi det her til siden. Og så må vi ha køppa. Den er nedstøvet nå. Så brukte den på en stund. Og dere vet jo, ingen Mett van Hundrings uten vegan power. Power. Det er nesten synonymt med det greiene her. Om det er så forbasket godt at potetgull, eller chips, det er jo strengt at det ikke er potetgull dette her, for det er jo faktisk potetmel, og ikke potet, superchips nå. For det står jo her 35% mindre fett på den. Det må dere ikke la dere lure til å tro at dette her er noen form for slanke chips, for det er det absolutt ikke. Det er så å si akkurat like masse kalorier i superchips som vanlige chips. Fettet har bare blitt erstattet med karbohydrater og sukker. So now you know. Tidtakeren må vi selvfølgelig ha. Nå setter vi... Nå står der du. Vi har jo også en velegnet skål til det greiene her. Ytterst fancy, med dipskål oppi. Vi kan jo heller ikke bare ete det her tørt, så vi har med litt hot tacosaus fra Coop. Så vi får spare til det blir kjedelig å leine det her. Totalt kalorimessig, så det er jo litt chips her, men det er ikke så mange gram da. Så det blir faktisk bare rett over et dagsbehov. Rundt 3000, tror jeg. Så masse. Det er jo alt for mye i bare chips uansett. Men, nå skal vi se, er det mulig å bli mett på superchips for en hundrings? Let's find out. Da begynner vi med paprikaen. Da var den tom. Og vi sterte klutsja. Skål for helsa. Au. Jeg har nylig vært med tannlegen og tatt ut den siste amalgamfyllingen min. Den var litt sår å tygge på den siden der. Vi får holde oss til høyre.
Jeg tror kjeften min kommer til å være helt ødelagt av det. Og jeg trodde det var en dårlig idé. Åh, det var tørt. Tingen med chips også, at det er umulig å ete kjapt. Fordi det er så tørt. Og så hardt. Ti minutter på en pose. Tilbake til start og holiday dip. Den smaker litt sånn holiday, det gjør den. Det er litt sånn løksmak på den. Denne var ikke så dum. Paprikaen smaker egentlig bare som paprikaskruer. For alt jeg vet er sikkert det er. Konsistensen er veldig lik på sånne skruer. Men gud, de maler så tørt det. En sånn påse inneholder plass mellom 50-60% av det saltet du trenger i løpet av en dag. Som en litt kjapp høydrekning, så bør du fire deg hver 200-240% av saltinnholdet du trenger til en dag. Det er litt mer enn nødvendig. Kolsyra. Superchips. Jeg har snikket en mistanke om at den her og den er ganske lik. Finn ut om 10 minutter. Hvis jeg har mer tannkjøtt igjen da. Det var tidlig til å si Slitsomt arbeid her. But somebody's gotta do it. Det er ikke mer spytt i kjeften. Det er litt uheldig når du skal ete noe så tørt som det her. Her blir det masse spoling. Nå er det a scour onion. Hipp hurra. Skal vi prøve den uten... Den var mindre kvalmende enn holiday, men... It's time to bring out the sauce. Dette er da hot taco sauce. Because I'm not a pussy. Oh. Er dere forresten ute etter et slanketips? Har dere liker chips veldig godt? Og salsa dip. Er det dip generelt sett? Skip den hvite dippen og kjør på med sånn salsa basert dip. 80 kalorier i hele. Det er glaset, cirka. Health and fitness. Salsa dip, magisk. Det tilfører litt nødvendig smorning. Her et tips for meg. Hvis dere noen gang finner dere igjen en livstruende situasjon, der dere må ete 4 poser chips for å overleve. Be om å få meg dipp. Munnen min er helt oppskjert. Da er det regular superchips igjen.
Og et nytt glas med saus. Salsa. På ut all godisen. Ikke fra nasa mi, men fra det glaset. Tilbake til start. Og 38 minutter. Da innbilder jeg meg at vi gikk litt kjappere med en gang vi fikk på plass dressinga her. Dippen. Let's go. Faktisk så var den forrige, den sour cream and onion, var bedre til dipping enn den var originale. Men her er bare å kaste på. Bare innrøm det. Det er akkurat sånn dere sitter på lørdag og går i skytteltrafikk. Kanskje ikke 4 påser, men i hvert fall 1. Au, munnen min! Woo! Jeg er glad jeg er ferdig med tannlegen, for hvis hun skulle åpne opp og sette inn der nå, og lurt på hvem som har gjort dette med meg. I did it myself, doc! Jeg begynner å merke det saltet nå. Nå er jeg sort i kjeften. Ouch! Nå er det bare smula igjen. Ups. 53 minutter. Det gikk dette. Innledningsvis spør vi om du blir mett av chips for en hundrings. Nei, det blir du strengt at ikke. Men tunga mi kjennes ut som noen har gått over den med sånn 200 styrke sandpapir. I don't recommend it. Men uansett, for det er dere som har kommet så langt i videoen som det her, nå er vi på slutten. Tilfelle dere lurte. Kan dere kommentere en potet? En emoji av en potet? Nede i kommentarfeltet. Skal dere få en tommel opp eller noe sånt av meg? Eller så skal jeg faktisk gå og pleie tunga mi. For det var helt jæklig. Det var i hvert fall det for denne gang. Neste veke så er det faktisk den nasjonale vaffeldagen. Eller vaffeldagen eller noe sånt heter den vel. Så da kanskje vi skal ha noe med vafler å gjøre. Så det blir stas. Det gleder jeg meg litt til. I forhold til det her i hvert fall. Når det var 2 fæle videoer på rad. Uansett, vi ses da. Takk for meg.